Velkommen til Språkrådet, der temaet er Lex, et tekstbehandlingsprogram som integrerer kunstig intelligens. Jeg har lyst til å anbefale dette programmet hvis du føler for å prøve ut AI-tekstbehandling. Dette her er ikke en fullstendig anmeldelse på noe som helst vis, men det er en anbefaling som er basert på noen måneders testing av dette programmet. Mitt navn er Bernt Thorvaldsen, og jeg setter stor pris på om du liker denne videoen. Det du ser her er det som dukker opp når du oppretter et nytt dokument. Her kan du faktisk få et utkast skrevet av Lex. Hvis du trykker på First Draft, og så legger inn litt informasjon. Jeg har allerede lagt inn informasjon her for en invitasjon til en bursdag for 10-åringer. Så målgruppe og sånt, og litt annen informasjon. Og da kan jeg trykke på Generate, og så får jeg et utkast som kan brukes til noe kanskje. Det er litt varierende hvor gode disse utkastene du får og det henger veldig sammen med hvor mye informasjon du oppgir i dette skjemaet dere nettopp så da. En annen måte å generere tekst på i Lex er å, skal vi se, fortsette tekst som allerede er skrevet. Her har jeg skrevet inn en overskrift bare, og så vil jeg nå teste om Lex kan skrive videre på denne teksten. Da trykker jeg på Ctrl-K og tar AI, Continue Writing. Og her kommer det noe. En industriell revolusjon, en periode med omfattende teknologisk, økonomisk og bla bla bla. Og dette her ser jo ut til å være en eller annen form for utgangspunkt for en tekst om den industrielle revolusjonen. Regelen er igjen den samme. Jo mer tekst du har i utgangspunkt, jo mer informasjon, jo bedre blir resultatet når du genererer tekst. En ting som Lex er veldig god på er språksjekk. Hvis du velger checks her i menyen på høyre side, så ser du at du kan sjekke tekster for en mengde ulike fenomener da. Nederst her publikumsvennlighet og publikumstilpasning, og til grammatikk og korthet, altså at man kan sjekke tekster om den kan forkortes med hell. La oss prøve det. Om jeg har formulert meg selv litt tungvint her, og det har jeg, for denne teksten du ser på skjermen er et tidlig utkast til en artikkel, så her er det garantert mye som kan gjøres enklere. Skal vi se, nederst her så står det som kombinerer elementer fra begge perspektiver. Der foreslår han som kombinerer begge perspektiver. Ja, ikke sant? Det er et ganske godt forslag, så da trykker jeg rett og slett på Accept her. Og får en litt bedre tekst. Sånn kan du fortsette å sjekke. Det er nok ikke alle forslag som er relevant, men noen av de er. Her, språkvarianter, skal vi se. På ulike språk og varianter. Nei, det vil jeg tenke. Den retningen vil jeg ikke følge på grunn av innholdet i denne artikkelen. Så en må fortsatt sjekke dette grundig, men en del forslag kan være rimelig gode til tider. Ok. Så er det en annen funksjon i Lex som kan være grei, spesielt kanskje hvis du jobber med lange dokument. Du kan spørre Lex om innhold i tekster for eksempel, eller om forskjellige ting. For eksempel, hvordan kan jeg fortsette teksten? Skal vi se om vi får en svar på det. Da kommer en del innholdsmessige forslag opp. Og som du ser så stopper det midt i dialogen, men fortsetter så etter hvert med en del ulike forslag som jeg kan se i full fart er rimelige. Absolutt verdt å tenke på en del av disse forslagene da. Så kan du også risikere at det kommer forslag som er helt sånn på tur, men sånn er det med kunstig intelligens. Du må sjekke alt den produserer og bruke huet selv for å få til gode tekster, for å si det sånn. En ting som er veldig, veldig bra med Lex er at du kan, skal vi se, du kan gå inn her på Settings, og så kan du velge ulike modeller. Nå har jeg brukt Claude 3,5 Sonnet, en Pro-modell, fordi jeg betaler abonnement for Lex. Men du kan også velge andre modeller, gratismodeller og andre Pro-modeller. Sånn som GPT-4o, altså den mest avanserte modellen til ChatGPT, og andre modeller som Googles modeller og Mixtral og Llama-modellen til Meta.
Så det er litt gøy. Da kan du eksperimentere og finne ut hvilken modell som passer best for dine formål. Dette er i grunnen ganske sånn økonomisk, fordi hvis du betaler for Lex, så betaler du $15 i måneden, i alle fall i september 2024. Men du kan altså teste ut ChatGPT og Claude, som hver for seg koster $20. Så dette her er egentlig en sånn god ting å gjøre hvis du bare vil teste ut tekstfunksjonene i disse modellene. Problemet her er at du kan ikke bruke de mer avanserte funksjonene i ChatGPT, for eksempel med å laste opp bilder eller generere bilder og sånn. Men du kan absolutt teste modellens ferdigheter når det gjelder å produsere og forstå språk. Lex er et godt og rimelig program som passer for deg som ønsker å prøve ut AI-funksjoner i tekstbehandling. Det er også visuelt sett veldig estetisk. Noe av det jeg synes er best likevel, det er at du kan skifte mellom ulike store språkmodeller, så lenge du altså abonnerer. Da kan du teste ut hvilke språkmodeller som fungerer til dine formål. Det er også veldig bra at Lex takler norske dokumenter godt, selv om det selvfølgelig ville vært strålende også om selve programmet og menyene var tilgjengelig i norsk språkdrakt. Er du interessert i å teste ut Lex, så gå til nettsida LexPage. Dette programmet er nettbasert, så du kan rett og slett bruke det direkte i nettleseren. God fornøyelse, og vi ses!